Ja, kom her da. Nei, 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 nei. Kom her. Kom. Kom her da. Kom. Kom. Isa, sitt. Sitter vi? Er du snill? Hva? Er du snill? Hva er tassen? Tass? Takk. Sitt med deg, sitt. Ja, tass. Ja, sitt. Tassen. Ja, vet du. Hva? Tass? Ja, få tassen nå. Ja, takk.